Vi hadde sammenhengen at 1 kWh er lik 3,6 megajoule. Spørsmålet var hvor mye energi som kreves hvis man lar et apparat på 200 watt stå på i 10 timer. Og da har vi det at energi, det er gitt ved effekt ganger tid. 200 watt, 10 timer, det blir 2000 watt-timer, eller 2 kilowatt-timer. Og hvis 1 kilowatt-time er lik 3,6 megajoule, ja, da må jo 2 kilowatt-timer være lik 7,2 megajoule. Så det blir svaret. Neste oppgave. Vi er tilbake til håndverkeren. Vi antar at motoren som løftet vogna med håndverkeren har en virkningsgrad på 75%. Og det betyr at det nyttige arbeidet som den får gjort på håndverkeren, nemlig ved å løfte ham opp, det er 75% av all den energien som motoren da leverte. Og da er spørsmålet, hva blir heismotorens effekt dersom reisen oppover tok 15 sekunder? Prøv om du klarer den, så skal du få løsningen rett etterpå.